Nå må du være jævlig stille. Faen, du skremte meg, Magnus. Hold kjeft! Jævlig forsiktig i de skogene her. Mange som har blitt borte i disse traktene før. Vi må komme oss vekk herfra. Nå. Ja, for faen. Vi kan bruke Google Maps. Faen, den er tom for strøm. Kan ikke stole på dagens teknologi. Det må ha ekte kart. Her var det vi var. Hit er det vi skal. Og her er vi nå. Og Sigrid. Hun er rundt her noen plass. Og du må finne henne. Nå sprenger vi. Hva skjer da, Sigrid? Nei, ble tatt ganske fort da. Synd for deg. Jo. Faen, ass. Så nærme. Jeg hadde deg nesten. Hvor fikk du kniven fra, Ronny? Jeg lå ute i skogen. Tenkte, må jo ha med en så fin kniv når han først ligger der. Hvor er Magna? Han ropte at han skulle hjem og gjete. Ja, skal vi ikke bare stikke hjem, da? Jo, kom igjen.